Nå har vi gått ned på ankeren i Italia og skal videre sørover langs kysten. Rett syd av Salerno så har vi syklet 4 mil over flatene langs vannet inn til Agropoli. Så skal vi følge kystveien 6 mil rundt Odden her til, ja, vi ender opp i Sapri. Hvor langt vi skal i dag, det har vi ikke diskutert enda. Men hvor langt skal vi til slutt? Vi skal ned her, Reggio Calabria. Det er planen i hvert fall. Det er planen i hvert fall. Jan Olav, nå har du akkurat forsert bananbakken. Hva synes du om den? Ja, dette var bratt bakke, altså. Det var bare så vidt vi kom opp her med sykkelsko og altså, gå opp. Det har vært noen ras og rader, og jeg vet ikke om hele bilen har rast ut eller hva det er, ja, men styggbratt i hvert fall. Ja. Ta deg banan. Ja, nå skal jeg ha banan. Rundt Odden her. Kan du bruke fingeren på andre siden av... bruke andre fingeren. Den, ja. Den var bedre. Er det enda bedre? Ja. Skal jeg si det på nytt? Ja, si det på nytt.